periodesystemet så er stoffer som ligner på hverandre, stilt under hverandre. Stoffer som har kjemisk like egenskaper, stilt opp under hverandre. Og når stoffer står under hverandre I periodesystemet, så kalles, så sier vi at de I samme gruppe. Det flere viktige grupper I periodesystemet, men de vi skal se noe særlig nærmere på, det den gruppa som står lengst til høyre, edelgassene. Vi skal også se på gruppa ved siden av, som heter halogener. Og vi skal se på den gruppa som står lengst til venstre, og kalles for alkalimetaller. I tillegg til de her tre gruppene, så det ofte fem andre grupper som blir nevnt. Det jordalkalimetallene som står her. Så det en gruppe med grunnstoffer som står under hverandre her, som har fått navn etter det grunnstoffet som øverst I gruppa. Det da borgruppen, karbongruppen, nitrogengruppen og oksygengruppen. Noen gang blir det også overgangsmetallene, som hvit her, regnet som I gruppe. De to radene som tatt ut av periodesystemet og stilt opp her nede, på en, kalles ofte for de indre overgangsmetallene. Hver av dem kan oppfattes som egne grupper, så her har man to grupper til. De skulle egentlig ha vært plassert inn der det et opphold I periodesystemet her. Men det gjør man som regel ikke, fordi da ville systemet blitt for bredt til å vises, så man eller heller å ta dem ut og stille dem opp under. De fleste vet hva det betyr. Altså, grupper I periodesystemet grunnstoffer som stilt opp under hverandre, og de har like eller lignende egenskaper. Så mens grupper var da grunnstoffer som stod under hverandre, periodesystemet, så perioder de vannrette linjene I periodesystemet. Og de gruppene, de representerer ett elektronskall som blir mer og mer fylt opp. Første periode har vi hydrogen og helium, og da blir det første skallet fylt opp. Så fortsetter vi med periode 2. Andre skallet blir fylt opp. Periode 3, så fylles skall nummer 3 opp. Og så videre. Så det som skjer innad I hver periode at hvis man går fra starten av og bortover, så blir det stadig flere og flere elektroner I ytterskallet til atom. Det finnes jo en del unntak til det her, men det forklaringen på hva perioden for noen ting. Så til et spørsmål som ofte kommer. Hva det som periodisk I periodesystemet? Og svaret at grunnstoffer som ligner på hverandre kommer igjen med en viss periodisitet. Altså, det grunnstoffer I samme grupper som dukker opp med jevne mellomrom. Så hvis vi da ser på første gruppa, ser litt bort fra hydrogen, for det et stoff for seg selv, så starter det med litium, et veldig reaktivt stoff. Kaster du det I vann, så får du noen gang en eksplosjon, andre gang bare en liten brann.
Så kommer det en del grunnstoffer bortover her I samme perioden, som ikke ligner så mye på et litium. Og det går helt bort til edelgassen her borte, som neon her borte. Ingen av de ligner helt på litium. Og så plutselig dukker det opp et nytt stoff som ligner veldig mye på litium, og det natrium. Kaster du det I vann, så kan du også få en eksplosjon eller en brand. Men ikke like kraftig som på litium. Og du går perioden bortover igjen. Det ingen som ligner helt på litium og natrium. Og kommer tilbake hit til det første stoffet igjen. Det stoff som da igjen ligner på litium og natrium, men med en litt svakere type da. Så det som periodiske periodesystemet at stoffer som ligner på stoffer du har hørt borti tidligere, dukker opp på nytt. Og det jo det som menes med grupper I periodesystemet. I gruppen så egenskapene nok så lik, og med jevne mellomrom så kommer man fra det første stoffet I gruppa videre til stoff nummer 2, stoff nummer 3 og så videre. Det det som periodiske periodesystemet.